Hei folkens, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag så har vi en rimelig spesiell video som dere ser i forhold til thumbnail og titel. For i dag skal jeg nemlig vise dere mitt lag gjennom tiden. Og for dere som da forventet at det skal være FIFA nå, altså det er for så vidt FIFA, men på en måte ikke gjennom så, men... Og også for dere som lurer på, hvor i helvete har det blitt av Rashford's reise og din draft? Da har jeg bare en ting å si til dere. Slapp av. Det kommer etter hvert. Jeg har bare så mye annet ting som jeg har lyst til å lage videoer på først. Så alt jeg har å si, det kommer forhåpentligvis så fort som mulig. I dag så skal jeg vise dere mitt lag gjennom tiden. Det skal jeg gjøre gjennom FIFA og Ultimate Team, og litt redigering. Legg merke til det, dette er ikke ekte, det tror jeg dere kommer til å skjønne uansett. Men ja, vi skal i hvert fall gå inn i lag, der jeg har mitt lag som jeg kaller det her. Og selvfølgelig så har vi jo meg som da manager i laget. Men i hvert fall, jeg skal vise dere mitt lag gjennom tiden, og bare en sånn liten påminnelse da. Dette er ikke nødvendigvis det laget som jeg synes er best, altså de beste spillerne. Og det er en fin blanding av dem jeg på en måte har sansen for som personer, spillertyper, og i forhold til kvalitet. Det er en mix av alt mulig. Altså, hvis jeg skulle ha suttet sammen et lag med dem jeg synes har vært best gjennom tiden, så har det sannsynligvis sett litt annerledes ut. Men dette er en mix av dem jeg synes har vært best gjennom tiden, og dem jeg liker best. En annen ting også er at alle de spillerne her er spillere som jeg har sett og opplevd spill. Altså, ikke sett som at jeg har sett alle dem spilt IRL, jeg har sett dem på TV og sånn der, når jeg var yngre, i tillegg til noen som er litt mer moderne. Det skal vi se etter hvert. Hvis dere mener at hvorfor er ikke han der spilleren med, så er det rett og slett kanskje for at jeg ikke har sansen for han som spillertype eller person, eller ja, altså det er mange spillere som jeg gjerne skulle ha hatt med inn i laget her, men som jeg rett og slett ikke har fått plass til. Så beklager hvis det er noen spillere dere savner. Derfor vil jeg utfordre dere ned i kommentarfeltet og komme med deres favorittlag gjennom tiden. Når det kommer til gode spillere, hvem de synes dere er best, hvem har dere mest sansen for, kom med deres elver ned i kommentarfeltet. Og for dere FIFA-youtuberer som eventuelt skal se videoen her, så utfordrer jeg dere, hvis dere har lyst, ordne en tilsvarende video der dere lager deres favorittlag gjennom tiden. Før vi også begynner, nå ble det veldig mye informasjon, så må jeg bare gi en stor shoutout til da Playmaker eller Martin, som ordnet thumbnailen til denne videoen her. Det ble utrolig bra, jeg var stor fornøyd, jeg gir den et lite oppdrag, hvis den hadde lyst. Og han kom med en fantastisk thumbnail som bare Martin får til å lage. Så tusen takk til Playmaker Martin for den nydelige thumbnailen til denne videoen her. Men da tror jeg det er på tide å begynne å sette opp det her laget. Vi har gått for formasjonen 4-3-3. Dere kan selvfølgelig gå for hvordan formasjonen dere vil, men jeg har valgt å gå for den formasjonen her, rett og slett fordi at i forhold til de spillere jeg har valgt, så gir det mest mening i forhold til posisjonene. Selvfølgelig, det kan diskuteres om denne spilleren burde ha vært i en annen posisjon, bla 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 bla, men... Når jeg så på mange av spillene her når de har spilt, så på en måte forbinder jeg dem med denne posisjonen på banen. Vi skal starte i mål, rett og slett, med mitt, skal vi si, barndomsidol, eller største forbilde når det kommer til når jeg spilt aktivt fotball. Jeg var da keeper, som mange av dere kanskje vet. Og da skal vi starte med selveste Peter Schmeichel. Som spilt i Manchester United, spilt da også i Manchester City, men det har vi helst lyst til å glemme for så vidt. Spilt da veldig tidlig i alderen min, det var på en måte i begynnelsen av der jeg begynte å bli interessert på fotball. Så har vi da Peter Schmeichel, danske skandinav, som jeg hadde vanvittig stor sans for. Han var rett og slett, altså det jeg så opp til henne var fordi han var så gæren i hodet.
Han gitt alt for å stoppe den ballen fra å gå i mål. Han gitt alt, rett og slett alt. Og det er ikke uten grunn at han har fått et legendekort som er da på FIFA, som vi har da her. Jeg vil også si videre til de spillere som kommer, altså de spillere som har legendekort på FIFA, har jeg gitt ratingen som de har på det kortet. Mens de som ikke har legendekort, så har jeg kommet opp med en sånn... Tja... Kom opp med en sånn rating som jeg ville ha gitt dem da. Selvfølgelig, dere ville kanskje gitt dem noe annet, så ikke klag for mye på det. Ratingen er ikke så viktig heller i denne videoen. Det er bare en samling av spillere. Det er spillere som er det viktige, ikke ratingen, rett og slett. Vi går over på høyrebacken, der vi har en av flere AC Milan-spillere i dette laget. Vi skal gå med brasilianeren Cafu, som, ja, rett og slett, jeg var veldig stor fan av Milan back in the days. Jeg er fortsatt fan av Milan når det kommer til Calcio A, den italienske ligaen, så holder jeg med Milan. Milan, veldig sterke tradisjoner, de hadde et vanvittig lag back in the days. Begynner å komme seg på fotene nå igjen, men vi har i hvert fall gått med Cafu som høyrebacken vår. Kan nevne noen andre som er vurdert å gå for, Maicon som spilte Inter. Vi har uansett valgt å gå for Cafu. En veldig stor sjanse for han i det legendariske laget til AC Milan. Fantastisk høyreback. Ja, det er ikke så mer å si egentlig. Vi har gått for Cafu på høyreback. Så går vi over på midtstopperen. Og vi går for et kort som allerede har et legendekort. Eller begge midtstopperne våre har legendekort, for å si det sånn. Vi har i hvert fall gått for den første midtstopperen våre, som er da Puyol. Som er rett og slett en legende i det her spillet vi kaller for fotball. Puyol er da kjent for å ha spilt store deler av karrieren sin, om ikke hele karrieren sin, det har jeg ikke helt kontroll på, i Barcelona. Der den er en absolutt legende. Mange som kanskje overser Puyol, og kanskje ville hatt med noen andre, men for meg så er det ingen tvil om at Puyol bør være med i det her laget. Jeg er ingen spesiell Barcelona-fan egentlig. Mange av dere vet at jeg holder med Real Madrid i Spania. Men er det en spiller som du... Altså, det går ikke annet å hate den, så er det Puyol. Altså, du har mange kontroversielle midtstoppere som er gode, men de gjør masse skitne triks. Men Puyol... Altså, jeg har sett en video med samlinger av på en måte sånn... fine ting som Puyol har gjort da. Der har vi blant annet et sånn klipp, jeg kommer ikke helt på, men det var et eller annet som ble kastet inn på banen, som er en av, jeg lurer på om det var Busquets, jeg er ikke sikker. Jeg var veldig opptatt av liksom, å se at jeg ble kastet inn på banen, så kommer Puyol og bare tar det fra han og kaster det ut igjen, liksom. Bry deg om fotballen, kom igjen, skjerp deg. Og det der gjør at jeg får vanvittig stor respekt for sånne spillere som da Puyol. Når vi går over til midtstopper nummer 2, så kan det være litt kontroversielt. Altså, han er regnet som venstreback. Egentlig, han spilte for det meste venstreback i AC Milan. Men, jeg hadde såpass lyst til å ha han inn i laget mitt, så hadde jeg også lyst til å ha med en annen venstreback. Så jeg valgte å flytte han inn som midtstopper. Og han har spilt midtstopper, han hadde et legendekort som først var midtstopper, så ble det flyttet til venstreback. Og da snakker vi selvfølgelig om Maldini fra AC Milan. Så det er AC Milan-spiller nummer 2 i det laget her. Maldini, en av historiens beste midtstoppere, etter min mening. Så ja, Maldini, midtstopper nummer 2. Vi har da forsvarsrekka vår snart klart. Vi skal gå over på venstrebacken, der Maldini kunne ha vært, men vi flyttet da Maldini inn som midtstopper, fordi at jeg absolutt må ha med denne venstrebacken. Det er da Roberto Carlos. Roberto Carlos spilte da i Real Madrid, og var jo en del av Galacticos-laget til Real Madrid. Rett og slett fantastisk spiller, altså... De fantastiske målene han har skårt for både Real Madrid, for Brasil. Det er frispark, det er kanonkula av noen skudd, og rett og slett, han kunne ha mye. Han kunne ha forsvaret seg, selvfølgelig. De offensive egenskapene er jo dem han kanskje nesten er mest kjent for. Han var en veldig komplett back, rett og slett, og det er spillere som jeg har veldig stor respekt for. Spillere som kan mye. Så skal vi gå over på midtbanen vår, og vi har jo da en defensiv midtbane, og der skal vi ha terrieren vår, generalen som skaper frykt
hos motstanderlaget. Da går vi for en ny AC Milan-spiller. Det er da Gattuso. Rett og slett... Det her er en av de spillerne i laget som jeg faktisk elsker mest. Du kan kanskje diskutere for at det er enkelte folk som hater den, og det kan jeg forstå. For han var en spiller som gitt alt ut på banen, og på en måte kunne han spille litt stygt da. Jeg misliker veldig mange spillere som har den rollen som Gattuso mange ganger hadde. Det er en skur rett og slett vinn dueller. Men på en eller annen måte så klarer jeg ikke å hate Gattuso heller, for at han var så god på det han skulle være god på, å vinne dueller og være denne terrieren på midtbanen, som da Gattuso var. Men ja, da har vi defensiv ved midtbanen vår på plass, og vi har da to indre løpere, eller sentral midtbane, som skal på plass. Vi går for sentral midtbane nummer to, som da er... Altså, jeg klarte ikke å komme utenom en United-spiller, og det her er ikke uten grunn. Det her er en av de beste midtbanespillerne som finnes i fotballen, rett og slett. Vi snakker om Paul Scholes. Rett og slett en magisk passningsfot. Noen helt vanvittige kanoner av et skudd har han skårt i karrieren sin. Og... Paul Scholes, en av mange grunner til at jeg er United-fan. Da har vi nesten midtbanen vår på plass. Vi skal gå for den andre sentrale midtbanespilleren, som da er fra Frankrike. Og jeg håper mange av dere gjetter denne spilleren. Det er da Zinedine Zidane, som da ikke har et legendekort på FIFA. Fantastisk spiller, altså gi din mann et legendekort på FIFA. Vær så snill. Det eneste jeg har å si. Da har vi både forsvar og midtbanen på plass, og vi skal gå over på angrepet vårt. Her kan det begynne å bli ganske kontroversielt. Jeg tror mange av dere allerede vet hvem vingene mine skal være, og det er bra. Fordi at hvis jeg har utelatt noen av dem her nå, så tror jeg det har vært mange, mange sinte folk i kommentarfeltet, for å si det mildt. Men vi skal i hvert fall starte på høyresiden, sånn som vi har gjort i de andre leddene. Vi starter med høyreving, der vi selvfølgelig har Lionel Messi. Klart rett og slett ikke å komme utenom Messi. Altså, jeg er ikke en sånn nødvendigvis stor Messi-fan eller Barcelona-fan i det hele tatt. Men, når du ser rekorda han har, hvordan han spiller når han er i form, og han er en av tidenes største fotballspillere, det kan du ikke diskutere på. Og selv om du liker Ronaldo mer enn Messi, så er det vanskelig å komme utenfor Messi i et sånn her type lag, rett og slett. Det er ikke noe mer å si om den saken. Så da har vi Lionel Messi på høyrevingen vår her, og vi skal gå over på spiss. Og jeg må innrømme at jeg slet litt med å komme frem til en spiss her. Det er sikkert mange av dere som er uenige med meg her. En spiller som jeg tenkte å ha med her var Thierry Henry. Han er dessverre ikke med i laget. Sikkert mange Arsenal-fans som er rimelig pissed på meg nå. Men definitivt, Henry kunne vært i det laget her. Men jeg velger en spiller som... var på den første fotballdrakten jeg fikk. En vanvittig stor grunn til at jeg holder med Real Madrid. Og han var en vanvittig god spiller også. Han hadde det meste av rekorder i Real Madrid før Ronaldo tok dem. Vi snakket da om Raul. Han var en vanvittig stor spiller. Hadde veldig mange av rekordene når det kom til mål i Champions League, hvis jeg ikke tar helt feil. Hvis jeg tar feil, så gjerne rette på meg der også. Da skal vi gå over på venstrevingen, og jeg tror kanskje ikke det er noe overraskelse når jeg snakket om det jeg gjorde før vi introduserte Messi. Vi snakket selvfølgelig om Cristiano Ronaldo, som er da våres venstreving, som rett og slett fullfører laget våres her. Vi har da elveren våres, Ronaldo, jeg kan si det samme om han som om Messi. De har kjempet mot hverandre med å ta de her rekordene, og sammen, de to, så tror jeg vi har det på en måte største
paret som har spilt samtidig i fotballhistorien. Det føler jeg ingen tvil om, selvfølgelig. Du kan si Pelé, Maradona, alt sånt der. De spilte da ikke i min tid, så derfor er ikke de med i laget her. De kunne jo fort ha blitt med, men det er jo da spillere som har sett og opplevd spill. Det er elveren min. Jeg vil gjerne se elveren deres ned i kommentarfeltet, og selvfølgelig hvis det er FIFA-youtubere som har lyst til å gjøre akkurat det samme som meg, så vil jeg anbefale dere. Jeg hadde vanvittig morsomt med å sette opp det laget her. Det ble veldig nostalgisk når jeg tenkte litt tilbake, og det var rett og slett morsomt. Vi har satt opp en benk også for det laget her, bare for å nevne noen spillere, for å gi dem litt respekt da, selv om de ikke kom med i elveren min. Vi har valgt å gå for en keeper, og en forsvarsspiller, to midtbanespillere og en angrepsspiller. Men keeperen er i hvert fall Gianluigi Buffon fra, ja, han spiller nå, Juventus. Rett og slett legende. Forsvarsspilleren vi har valgt å ta med er en ex-United-spiller. Spiller da ikke noe lenger lagt opp. Det er da Nemanja Vidic, som var en murvegg i forsvaret når han var i form i United. Vi har videre på midtbanen en som definitivt egentlig burde ha vært med i startelveren min. Vi snakker jo om Ronaldinho, spilleren som alltid smilt når han spilt. Altså, når jeg skulle ordne de kortene her, så prøvde jeg å finne kort, eller for dem som ikke hadde legendekort, så måtte jeg ordne bildene selv. Da prøvde jeg på en måte å finne bilder der de var mer seriøse, og det var veldig vanskelig med Ronaldinho, for at på alle bildene jeg fant, så smilte han. Det var litt sånn artig. Ja, vi har da midtbanespiller nummer to her på benken, som er da Kaká, en ny AC Milan-spiller. Ja, rett og slett, han var veldig lik Ronaldinho på en måte. Han var alltid glad og fornøyd. Og det er ingen som får til å hate på spillere som Ronaldinho og Kaká. Alle elsket dem. Det var liksom ingen klart å hate dem. Du kunne ikke ta dem på noe, rett og slett. Så Kaká, definitivt verdt å nevne i det her laget mitt. Så går vi til spissen, der jeg føler at jeg må nevne det jeg spiller her. Han var vanvittig god. Mange av dere kjenner igjen fra da den Champions League-finalen mot Liverpool. Det er en ny AC Milan-spiller, med andre ord. Hernan Crespo, som spilte veldig bra mot Liverpool. Milan endte da opp mot tap. Dessverre. Veldig lett å glemme av, egentlig, for så vidt. Men definitivt en spiller som jeg husker på veldig godt. Og han har da et legendekort på Ultimate Team. På Xbox da, vel å merke. Så det er ikke uten grunn, for å si det sånn. Dere har i hvert fall elveren min her, og igjen så vil jeg bare anbefale dere, sleng ned en kommentar i videoen her. Kom med startelveren deres lag gjennom tidene. Selvfølgelig velg spillere som er innenfor den tida du har på en måte skjedd på fotball, og kan huske spillere. Og gjerne kombinere det med spillere som dere synes var gode, og som dere hadde sansen for. Ikke nødvendigvis velg de beste spillere, men en kombinasjon som da jeg har gjort. Og igjen, FIFA-youtubere som ser denne videoen her, anbefaler dere å ordne en video på dette her. Men det var uansett slutten på denne videoen. Jeg håper dere likte den, og hvis dere gjorde det, ta selvfølgelig og sleng av det like da. Og abonner hvis du er ny til kanalen min. Så snakkes vi igjen senere. Ha en fin av videre. Ha det bra.